Akershus musikkeråd skal lage band for godt voksne folk. Medlemmene settes sammen på audition, og i sommer spiller de på hovedscenen på byfesten. Forrige program begynte gutta å forberede seg til sin første konsert. I kveld spiller de inn sin aller første single. Skal jeg spille gjennom denne kabelen? Ja, for det går ideen, vel? Ja. Ja, men han må kobles inn der, vel? Ja, kom hit. Først ut Bjørn som spiller bass. Han rimelig spent på hvordan det hele vil låte. Jeg må ha med han vrenger, han vrenger ikke nå. Nei, dette blir fint det. Jeg må ha med Per, han må nikke opp og nikke ned. Ja. Jeg vil si det blir veldig vakkert. Ja. Sånn. Ja, det helt F-mål, B-mål, F-mål, B-mål. Ja, stødig og rolig, jeg. Helt til det starter. Du vet, her kan vi jo, her kan vi egentlig bare prate, fordi det er ikke noe som kommer inn og samtaler her nå, så vi kan jo bare prate. Prate akkurat som du. Så hvis jeg sier refreng til deg, så vet du hva du skal gjøre, ikke sant? Du skal si hva du skal prate om. Ja, riktig. Litt unøyaktig, så vi prøver på nytt igjen, så prøver å treffe akkurat på følge på basstrommerslaget. Altså, du må treffe basstrommerslaget helt nøye. Det er litt ujevn etter i bakken her. Ok. Nøyaktig på det første. Og det kan virke som om nervene spiller Bjørn et puss, for han sliter med å komme inn der han skal. Vi får ikke det samspillet når vi spiller sammen på øvinga, da. Vi må ta dette en for en, og da kan det bli litt sånn unøyaktig etter, og må ha litt disiplin, da, så følge rytmen ganske bra. Men det er bare å prøve igjen og igjen, og endelig sitter det som et skudd. Det er dritbra. Ja. Altså, vi skal bare hoppe inn på slutten, så er dette, det sitter som... Faen, det var jævlig bra. Ja, det var kjempebra. Ja. Altså, du hørte låta forandret karakter. Ja, riktig. Så er det Reinhardt som skal legge på vokal på skiva. Men det skal vise seg å by på utfordringer. Det som er morsomt nå er at du må kunne se på teksten samtidig som du synger rett inn i den der. Det er en liten sånn utfordring, for at du... Ja, men går kan du få den lavere? Høyere du da? Jeg er jo ikke mer enn 1,60 høy, jeg. Den er fin for deg, denne. Den er bra, den. 1,82. Der er den. Innen jeg var i midten her, da, men jeg kryper i hvert fall 20 centimeter siden den gang. Ringer fra Fettsund. Ja, teksten må jeg ha, altså. Ja, men klarer du å se på den synger rett inn i mikrofonen samtidig? Det er greia. Altså, når vi ikke må vri bort munnen din, er den største utfordringen her. Vi får se. Det har vært en utfordring før, dere, har ikke det? Altså jo, det har vært utfordring ofte, det. Altså, både med at man vrir seg litt bort. Men det er veldig lett i studio. Der er det, skal man se, altså du har... Der er kanskje teksten, og så er mikrofonen der. Så det blir stående sånn der, skal du se på teksten sånn, eller det blir at du vender litt på huet. Men jeg kan stå og holde den sånn. Nei, det... Den blinde vokalisten som slo til igjen. Men da får du liksom ikke... Nei, du får ikke den samme feelingen da. Nei, du gjør ikke det. Så blir du nødt til å lære av teksten, altså. Ja, jeg driver og øver veldig om dagen, og altså... En gang i uka så hører min kone meg. Hver søndag så skal jeg kunne en ny låt. Så jeg jobber fælt med den der. Men akkurat nå i denne situasjonen her så føler jeg at... Jeg må ha noe jukselapper. Begynner å bli klar der ute? Ja. Alle stille, og vær så god. You spit on my soul, you drown my way of living.
didn't recognize the man I am. It's all too much, it's all too much to carry. Please forgive me, it's too heavy, heavy of a burden. Fy faen. Hva gjorde du? Jeg satt I sikringsboksen. Hvor har du tatt det fra? Ja, men det bra. Hvorfor driver du som håndtaker? Det som bare... Har du sett Wayne's World? We're not worthy. We're not worthy. Ja, det det første gang jeg opplevde at vokalen ble tatt på first take. Noen sinne om til at jeg har opplevd, altså. Ja, men... Det ikke noe... Du kan bare glemme å prøve å gjøre det flere ganger, altså. Det var dritbra. Ja, jeg liker låta. Jeg liksom... Jeg følte at jeg var... Noglund I siget, men jeg kjenner det nå at jeg har gitt litt. Jeg følte det første gang jeg noensinne har følt altså, please forgive me en kjempeklisje. Men altså, måten du sang det på får du føle, altså, du mener det, det var sånn, åh! Det drittøft. Jeg minner meg om Froddy og Stavanger-ensemble og den omlevelsen som Froddy hadde. Det helt sånn Ja, men da har vi jo kommet kjempelangt I dag. Det allerede I Karlsen, og så hadde han sagt sånn der, altså, du presterte. Jeg sa det. Ja, sa det. Det klart, altså. Nå må du ikke skryte mer. Da blir jeg sånn... 2 meter og 10. Ja. Jeg synes det veldig moro på øvinger, og moro å øve hjemme, og du hører jo også at gutta øver hjemme, og at det stor framgang, vil jeg si. Så det jeg synes det kjempegøy, rett og slett. Vet du hva, jeg like overrasket som hver gang, jeg, når jeg rocker, ja. Altså det morsomt med at en av låtene her hadde jeg ikke hørt engang, og den låta var kjempebra, og det satt omtrent på første take. Det låt veldig, veldig bra. Så at det en utvikling på dette bandet her som nesten er skremmende. Det låter bare bedre og bedre, og fine egne låter nå. Så når vi skal gjøre de ekstra tingene som vi skal nå, og så skal vi jobbe en del med litt gitarlyd, vi skal jobbe med vokallyden, og kanskje finne noen koringer å gjøre sånt nå, så kommer dette til å ha blitt en helt super skive, rett og slett.